Det viktigste er en jobberfaring jeg har gjort, det er at det er ingen valg i endelige. Så når jeg tok utdannelse, så var jeg også klar på at nå har jeg kommet med, og nå har jeg strekt meg så langt som min kompetanse er. Og så opplever jeg underveg, så at, det er ikke da livet dreier seg om. Livet dreier seg om konjunkturer, interesse, og ikke minst dansk verden og står i hver eneste dag. Og da handler det faktisk om å ta tak i der du kan, der du er utfordringen du har, og ikke minst der det dreier seg om. Det er å ta gode valg som stemmer med tiden.